kære for noget, man. Det er det, man. Nu ute, Kjetil. Oi. Nei, jeg er ute. Thank you.
Men jeg fiksa det. Sånn, det ble ikke helt 100, men det funker det. Ja, det funker det. Jeg fløy inn kjempemye på Fyresdalen, vet du. Ja, ja. Men jeg hadde med hjul under, på asfalten der. Ja.